President, jeg har følgende spørsmål til forsvarsministeren. Ifølge paragraf 25 i grunnloven må en ha godkjenning fra Stortinget for bruk av norske militære styrker utenfor Norge sine grenser, og styrkene må ikke overlates i fremmede makters tjeneste. Hvordan kan Norge ut fra dette delta med inntil 70 personell i Nordic Battle Group med Sverige som ledernasjon, og hvordan vil regjeringen sikre at Stortinget står reelt fritt til å ta stilling til hvorvidt norske styrker skal delta i en konkret EU-operasjon? Statsråd Eriksen Søreide. President, regjeringen vil sikre at Stortinget står reelt fritt til å ta stilling til hvorvidt norske styrker skal delta i en konkret EU-ledet operasjon. Regjeringen gjør dette på nøyaktig samme måte som den forrige regjeringen, som Senterpartiets representant Liv Signe Navarsete var en del av, og som de gjorde gjennom 8 år. Det var for øvrig en periode hvor Norge 2 ganger stilte med et styrkebidrag til EU Battle Group med Sverige som ledernasjon. Så president, jeg er litt overrasket over spørsmålet. Deltakelse i internasjonale operasjoner har vært og er fortsatt en viktig del av norsk sikkerhetspolitikk. Og president, dette spørsmålet har jo 2 sider. Det handler jo også om forholdet til grunnlovens paragraf 25. Og norsk deltakelse i EU-ledet stridsgrupper vil ikke være i strid med grunnlovens paragraf 25. Dette er forankret i solid konstitusjonell praksis. Det er også i tråd med den praksis som ble lagt til grunn av den forrige regjering, som Senterpartiet var en del av, og som representanten Navarsete satt i. Bestemmelsen har vært vurdert flere ganger i forhold til norsk deltakelse i ulike typer militære operasjoner i utlandet, særlig under alliert felleskommando, men også under en annen statskommando. Og det er sikker konstitusjonell praksis for at den ikke anses å være til hinder for den type deltakelse i forbindelse med kollektive krisehåndterings- og sikkerhetsordninger. Blant eksemplene er jo selve FN-paktens opprinnelige sikkerhetssystem, Tysklandsbrigaden, NATOs kommandosystem, innsats under Golfkrigen, NATO-operasjonene mot Jugoslavia under Kosovo-krisen og deltakelse i EU-operasjoner. President, i Norge legger vi til grunn at vår sikkerhet bygges sammen med andre. Og vi kan ikke være oss selv nok. Vi må i dag forholde oss til kollektive krisehåndterings- og sikkerhetsordninger. De utvikles blant annet i samspill med organisasjoner Norge er medlem av, som NATO og FN, og organisasjoner som vi ikke er medlem av, som EU. Og president, vi har da meldt inn styrker til mulig bruk i EU-operasjoner, men det vil altså allikevel være en selvstendig vurdering av om disse styrkene skal settes inn i konkrete operasjoner. Dette ble også da konsultert i den utvidede utenriks- og forsvarskomité 25. februar, og jeg registrerte ingen motstand fra Senterpartiet om å melde inn inntil 70 personell i Nordic Battle Group for første halvår 2015, og det er altså da under svensk ledelse. President, regjeringen Bondevik II sendte til sammen 15 soldater i operasjoner under EU-kommando. Den regjeringen Liv Signe Navarsete var en del av, sendte 217 soldater. Og president, jeg kan jo ikke annet enn å legge til grunn at representanten Navarsete, da som medlem av regjeringen, mener at hun gjorde det med tilstrekkelig konstitusjonelt grunnlag. Svar til eller oppfølging til representanten Navarsete? Takk, president. Det er årsaken til at jeg spør, og bakgrunnen for å borre litt mer i regjeringens holdninger, er jo i grunnlaget for regjeringen. Tidligere har det vært sedvane nesten, for det har vært flere regjeringer som i sitt grunnlag har hatt at utenlandsoperasjoner skal være følt av et FN-mandat. Det er borte i grunnlaget for denne regjeringen. Og derfor er også spørsmålet, hva betydning vil det ha for måten regjeringen forholder seg til internasjonale operasjoner på? Hva betydning vil det ha for forholdet en forholder seg til Stortinget i slike saker på? Statsråd Eriksen Søreide. President, selv om den forrige regjeringen hadde eksplisitte uttalelser om FN-mandat, så sendte de jo da likevel et stort antall norske soldater under EU-kommando, under andre lands kommando i operasjoner. Og fra denne regjeringens side så tenker vi akkurat likedan. Vi deltar i de krisehåndteringsoperasjoner der det er tjenlig for norske interesser og der vi kan bidra. Vi ønsker klare folkerettslige grunnlag. Det er en selvfølge for enhver regjering. FN-mandat er ett, og det er sterkt ønskelig, men det finnes også altså andre folkerettslige grunnlag for å kunne delta i operasjoner, hvorav selvforsvar er ett av disse. Og det er det naturlig for den norske regjeringen nå også å vurdere på akkurat samme måte som den regjeringen Navarsete satt i vurderte det.
Og dette vil altså være vår linje i alle operasjoner, og vi vil konsultere Stortinget på helt vanlig måte, som også den regjeringen som satt til har gjort etter grunnloven etter forretningsordens paragraf 16. Representant Navarsete til oppfølging. President, det er veldig bra å høre at grunnlaget for det arbeidet som skal gjøres synes å være uforandret, selv om grunnlaget for regjeringen er forandret. Og da kan en jo bare spekulere på hvorfor en da ikke har med den, hva jeg sier, den grunngivningen for utenlandsoperasjoner som forrige regjeringen har hatt, nemlig at en skal ha et FN-mandat. Finns det noen restriksjoner, slik ministeren ser det, på hva oppdrag Norge kan være med på under svensk ledet styring i Nordic Battle Group eller i sine styrker? Statsråd Eriksen Søreide. Ja, president, jeg legger til grunn at vi gjør de vurderingene som også representanten Navarsete gjorde da hun satt i regjering over hva som skulle til for eventuelt kunne aktivere norsk deltakelse i EU Battle Group under svensk kommando både i 2008 og 2011. Og det vil jo være, som sagt, en konkret vurdering der EU da vil vurdere om den skal iverksettes, og så er det hvert enkelt land som i sin tur tar en beslutning om de da ønsker å aktivere det styrkebidraget de har meldt inn. Og hvilke situasjoner man kan se for seg i fremtiden er det vanskelig å spå nå, men det vil selvfølgelig være en både naturlig og grundig drøfting i regjering, på samme måte som jeg er helt sikker på at det var i den regjeringen Navarsete satt i. Så til spørsmålet om hvorfor dette med FN-mandater da ikke er med, og det er som jeg har forklart, fordi denne regjeringen mener at vi skal ha et klart folkerettslig grunnlag for å bidra i operasjoner, men at det også finnes andre tenkelige grunnlag folkerettslig enn FN-mandat, selv om det er en snever adgang.